Hør på den musikken her, da. Hør på den, men jeg blir helt idiot, altså. Jeg mener, jeg betaler TV-lisens. Punktlig, blodpenger, hvert eneste år, da krever litt annen kvalitet. Må jo kunne få lov til det, altså, for egentlig så er jo TV-en skadelig, er jo direkte livsfarlig. Så kjedelig kan det være å sitte der foran en 3-4 timer hver eneste kveld. Jeg mener, det er jo ikke noe som engasjerer, jo. Og når den setter seg foran TV-en, så er det for at den skal slappe av og ha det litt annet koselig. Jeg har jo ikke betalt penger for å holde TV-teater under armen. Det er jo bare sorg og sjelenød og problemer og alt for tidlig død. Jeg har problemer nok som jeg har selv, jeg. Med svære avdrag på bilen til kona og sprekker blokka på båtmotoren og hele hermokken har ramlet ned på hytta i sommer, så jeg har trøbbel, det stiller jeg meg selv. Det er ikke noe bruk for. Jeg mener, vi får jo kastet dette her inn i stua på oss. Vi altså, plutselig, før vi vet hvordan, så sitter de der. Folk i høyhalsagenser og maoister og skjeggaper og greier. Det er jo krav på litt annen beskyttelse. Det er jo viktige programmer, flere daktarer der, det ble oversatt til nynorsk. Jeg har vel ikke betalt penger for at det sitter noen sånne fjesinger med knortekjepp og vadmesspråk rundt omkring, så jeg liker det der hallingskvalet. Og til unga, de har jo ikke noe for unga, det er jo bare vold og skyting og innhørte mennesker hele Dagsrevyen, og så innen du kommer frem til dette timen, så er gutteungen min helt ned på geipehakken. Så jeg sa det til nå etter den der sjekko-krisen og greier, så sa jeg at det blir niks mer kveldsnytt på deg, for jeg mener han skal jo begynne på skolen med et par år, og han trenger å sove og vokse og greier, altså. Og så den der underholdningen, er det dem byr folk, de tullingene oppi der, de vet jo ikke bak og fremme på en vits engang, jo. Hva kunne ikke dem laget med det der mediet, de kunne jo... De kunne ta for seg, for eksempel, ja, hvis de ville, så... Det er jo nok av morro!